Hjertelig velkommen til Kongle for en dag. Mitt navn Anna-Lena, jeg jobber i skogkurs. Og mitt navn Carl Henrik, og jeg jobber i skogselskapet. Kongle, vet dere. Altså, de jo så kule. Fordi de inneholder på en måte neste generasjon med skog. Fra en kongle kan vi få en hel skog. Fordi bak hvert... Nei, hva skjer? Bak hvert skjell, så er det da noen frø. Oi, se! De... Skogens konge! Hæ? Hæ? Ai, ja. Hva skjer? Hjelp! Au, au. Nei, du, vi kjenner jo deg! Du, kom her! Vi kjenner deg! Vi vet hvem du er! Nei, men i all verden! Kom her! Du er ikke skogens konge! Nei vel? Nei! Du er skogens kongle, du, min gode venn! Hæ? Det er det du er! Skogens kongle! Gi deg nå! Du, jeg har en kjempestor en her, altså, så bare pass deg! Men du, da kan du rett og slett bli med i dag, da! Ja. På Kongle for en dag! Jeg lurer at jeg tar over nå, er ikke det? Det synes jeg høres fornuftig ut. Får vi gjort det litt ordentlig? Ja. Jeg tror at jeg som er skogens... Kongle. Kongle, ja. Lykke til, da! Du, lykke til selv, da. Takk! Ser du det der? Vet du hva det er? Nei, det er et lite babytre. Først var det lite frø i jorda, så får det. Bitteliten baby. Har ikke begynt i trebarnehagen engang. Kjempeliten. Hva skjer etter å ha vært baby? Hva blir du da? Barn. Blir barn, ja. Helt riktig. Her har vi et trebarn. Trebarn. Hvor gamle er dere? Snart 11. Snart 11. 10, snart 11. Ok, skal jeg sjekke. Skal vi telle her, for dette. Ser du disse her? Det er sånne kranser med grener. Ser du det? En der og en der, ikke sant? Der det liksom vokser flere grener rundt. Og da kan vi telle det, for da kommer en ny sånn hvert år. Da kan jeg telle. Det er 11 år. Så jeg er like gammel som deg, det treet her. Går på treskolen, jobber mye med brøk. Sliter litt med rettskrivinga, men er ganske ordentlig. Ok? Og hva skjer, da spør jeg deg igjen, etter å ha vært barn, hva blir du da? Der! Traff du spikeren på hodet, helt riktig! Nå skal vi gå bort til ungdomsavdelingen. Bli med, ta med et sitteunderlag. Kjup! Kom igjen! Du kan ikke drive og henge etter, alle er med. Det er bra. Sånn! Da er det bare å komme hit. Der, ja. Og her ser vi treet har blitt ungdom. Og vi vet hvordan ungdommer er. Ganske sure, sover lenge om morgenen. Har vokst litt. Men nå skal vi se på hva er det treet trenger for å leve. Og gi til oss. Ikke sant? For det er masse. Ja. Som treet trenger. Og masse som treet gir til oss. Så da tenkte jeg vi skulle leke Kongen befaler. For å finne ut av det. Og da sier jeg først. Kongen befaler vann! Sånn. Der ja. Sånn. Inn og nærme stammen. Sånn ja. For ikke sant? Treet trenger vann for å leve. Det skjønner du. For det er liksom, alt levende må jo ha vann. Så det gir seg selv, vil jeg si nesten. Eller kanskje ikke helt er greit å vite. Vann er viktig for oss og for naturen. Og så er det mer som treet trenger. Så da sier jeg, Kongen befaler lys! Ja, du har slått på lyset alt. Ja. Ja, det er bra. For lys er jo veldig viktig for at treet skal gjøre det kan, og også at treet skal vokse, og også gi det vi får av treet. Ok. Konglen befaler... Pust ut! Ja. Fordi... Når vi puster ut, så puster vi ut karbondioksid, og karbondioksid, det trenger jo treet, ikke sant? Så det trenger vi. Ok, pust inn! Pust inn da! Pust! Oi, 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 oi! Konglen befaler!
Pust inn! Og det vi puster inn, det er jo det som treet gir oss. For treet gir oss, lager jo oksygen, som gjør at vi kan puste. Skjønner du det? Ja. Så treet trenger pusten din, og du trenger treet til pusten? Ja. Hva skjer hvis det ikke er noe mer trær da? Det blir vanskelig å puste sitt. Men ok, der har vi ungdommen, og så er det også selvfølgelig ting nede i jorda her, næringsstoffer og sånne ting. Og hva er det som skjer etter å ha vært ungdomma? Hva blir du da? Voksen. Det er helt riktig. Du får være med videre. Bra levert. Ok, da går vi til det voksne treet. Sånn, ja. Alle med, ingen henger igjen, ingen har sure. Sånn, da er det. Her har vi voksentreet. Og voksentreet, hva er det voksne må gjøre hele tiden, hver dag? Jobbe. Jobbe, ja! Det er helt riktig, de må jobbe. Jobbe, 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 jobbe. Og treet her må alltid jobbe. Det er ikke noe ferie. Det er ikke noe tur på hytta, eller Syden, eller Kristiansand i dyreparken. Her må du bare være og jobbe. Rense lufta, rense vannet, og bare, og ikke minst, være også et leveområde for andre planter, og sopp, og dyr. Og så, når du har jobbet i mange år, så kan vi for eksempel, siden det er mange trær, så kan man noen ganger ta ned et tre og bruke dette ting, for da kommer det andre trær som også gjør jobben. Hva er det typisk man kan bruke tre til da? Lage planker. Lage planker? Ja, er det andre ting du tenker på? Papir. Papir, ja! Ved. Ved? Ja, nå, ja, du har et forslag. Juletre. Juletre er jo et bruksområde, og der er det jo egentlig tre, men vi har jo tatt det ned, så jeg gir deg rett på det. Ja. Ark. Ark, ja. Og vaniljeiskrem og vaniljesmak. Er det? Ja, det er også fra treet. Oi, oi, oi. Ja, det er mye, altså. Når du først tar ned treet, så er det veldig mye vi kan bruke det til. Vi kan bruke til dette, og dette, og dette, og dette, og dette, og dette, og mye mer. Og så kommer det nye trær i skogen og gjør jobben. Ganske bra opplegg, er det ikke det? Jo, jeg synes det. Jeg synes det. Bra jobba! Ja, ikke gi deg nå! Bare fortsett å jobbe på! Nei, det blir ikke fri i morgen heller! Jobbe, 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 jobbe! Ganske bra system, er det ikke det? Er du fornøyd med systemet? Ja. Ja. Er det noe du ville endre på med systemet? Eller? Nei. Du synes det er bra som det er? Ja. Ja, men han er fornøyd, da bare beholder vi systemet. Det er bra. Her er voksentreet. Altid på jobb. For oss. For skogen. Kan alle bare ta hånda si på treet? Sånn. Og så sier vi takk skal du ha. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Sånn. Da var den grei. Da går vi videre. Ja, sånn. Kom inn, kom inn. Her har vi altså insektshotell. Men det er jo ikke noe i de insektshotellene. Konglen befaler, fyll insektshotellet! Chopp, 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 chopp! Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Åh, der er noen kongler! Sånn ja, her blir det jo mye gode boenheter for insektene. Men det dere kanskje ikke vet, det er at naturen har sine egne insektshotell. Og det har vi bak her. Og dette her er jo tre som faktisk, det lever ikke lenger. Det er dødt tre. Men det er ikke ferdig for det. Nei, nei, nei. Masse jobb igjen å gjøre. Her er det masse, for å se de nydelige soppene her, som lever på treet. Og så er det masse små hull oppover her. Og inn i de hullene, så lever insektene. Og hvis du ser de hullene helt på toppen, det er toppleilighetene. Så det er bare de rikeste insektene som kan bo. For der er det jo takterrasse og alt, ikke sant?
som de vanlige insektene, de bor her nede. Så tenk deg det. Til og med treet er dødt og ikke lager mer oksygen og ikke tar inn karbondioksid og holder på med det greiene der og vokser og holder på. Så er det med på å gi liv til skogen. Det er noe å tenke på til ettertanke. Bare lagre inn i nøtta. Ok? Ja. Yes! Bra jobba! Er dere ferdige med hotellet, eller? Jeg må jobbe på da, jobbe på! Det lager seg ikke selv, skjønner du. Nei, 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 nei. Ikke det hele tatt. Du må fylle på. Jeg får på noen pinner også, da. Sånn, ja. Og i de insektshotellene, vet du, der kan det bo sommerfugler, bier, biller, marihøner og masse andre insekter. Så ta det med hjem, så kan du se hva slags insekter som kommer. Hm? Ok. Og soppen, som dere ser her, den bryter ned treet og gjør at treet rotner. Og når treet rotner, da blir det til slutt. Eller ikke til slutt, da blir det etter hvert. Sånn som dette her. Helt sånn. Du ser, du kan bare dra det fra hverandre. Og når det blir sånn som dette her, og går fra hverandre, da blir det til jord igjen. Og da gir jo det næring til nye trær. Skjønner du? Det er et kretsløp. Ja. Er det ferdig, eller? Nei. Nei. Altså, vi har jo ikke hele dagen på dette her, så jeg ville jo kanskje... Hvor vil dere ha insektshotellet? I skogen. I skogen? Kanskje det er bedre å ta det med hjem, for her i skogen er det jo så mange naturlige insektshoteller. Kanskje ha det i hagen eller noe? Siden her er jo allerede verdens feteste insektshotell. Ja, nei, da får vi bare... Hvem er det som vil ha med seg insektshotellet hjem? Ingen, da tar jeg det. Du kan gi det til meg. Du tar det, greit, gi det da. Du var for sen. Sånn! Og nå er det opp til dere. Så lykke til! Lykke til!